Hei, jeg heter Alex. Jeg vil fortelle deg om hvordan jeg har lært norsk. Da jeg kom til Norge, snakker jeg ikke noe norsk. Alt var nytt og annerledes. Jeg husker den første dagen godt. Det var vinter, og jeg hadde aldri sett så mye snø før. Det var kaldt, men luften var frisk og klar. Jeg bodde på et mottak i en liten by. På mottaket møtte jeg mange hyggelige mennesker, men vi snakker forskjellige språk. Jeg forstod ikke hva de sa til hverandre. De fleste snakker norsk. Jeg ville snakke med dem, men jeg visste ikke hvordan. Det var frustrerende, men jeg bestemte meg for å lære språket. Etter noen uker på mottaket, fikk jeg plass på et norskkurs. Jeg var spent. Den første dagen på skolen møtte jeg læreren vår, Tom. Han var en vennlig mann med et stort smil. Han sa til oss, ikke vær redd for å gjøre feil. Vi lærer alle ved å prøve. Vi startet med enkle ting, som å si, hei, jeg heter Alex, og hvordan har du det? Det var ikke lett i begynnelsen. Men jeg følte meg glad, da jeg klarte å si noe på norsk. Jeg visste at det var bare begynnelsen. Etter noen uker begynte jeg å bruke det jeg hadde lært i hverdagen. Jeg gikk til butikken for å kjøpe mat. Jeg måtte kjøpe brød, melk og kaffe. Da jeg sto i kø, ble jeg nervøs. Hva hvis jeg ikke forstår hva de sier til meg? Men jeg bestemte meg for å prøve. Kan jeg få en pose, spurte jeg da jeg betalte. Kassadamen smilte og sa, selvfølgelig. Jeg følte meg stolt. Det betydde mye for meg. Nå kunne jeg kommunisere litt på norsk, og det ga meg mer selvtillit. Læreren vår, Tom, sa at det er viktig å lese og høre norsk så mye som mulig. Han ga oss råd om å lese enkle bøker og se på TV. Jeg begynte å lese barnebøker. Språket var enkelt, og det hjalp meg å lære nye ord. Jeg begynte også å se på norsk TV. Jeg så på programmer og nyheter på NRK. Det var vanskelig i begynnelsen. Jeg forstod ikke så mye, men jeg brukte undertekster. Etter noen måneder kunne jeg forstå mer, og jeg sluttet å bruke undertekstene. Etter noen måneder på norskkurs, følte jeg meg klar til å søke jobb. Jeg visste at å få en jobb ville hjelpe meg å lære norsk raskere. Etter mange søknader fikk jeg jobb som oppvaskhjelp på en kafé. Jeg var nervøs i begynnelsen, fordi jeg måtte snakke mye norsk med kundene og kollegaene mine. På jobben spurte jeg ofte, hva betyr det? Eller, kan du si det en gang til? Mine kollegaer var veldig tålmodige og hjalp meg. Jeg lærte mange nye ord på jobben. En dag klarte jeg å forklare en kunde hvor toalettet var, helt på norsk. Det føltes som en stor seier. Gjennom jobben fikk jeg også nye venner. En av mine kollegaer, Mari, inviterte meg hjem til henne for middag. Jeg var nervøs for å snakke norsk hele kvelden,
men Mari var veldig hyggelig. Hun snakket sakte og tydelig slik at jeg kunne forstå. Vi snakket om været, norsk mat, og hvordan jeg likte å bo i Norge. Jeg lærte også om norske tradisjoner, som 17. mai og hytteturer. Det var interessant å høre om hvordan nordmenn feirer nasjonaldagen og elsker å gå på tur i skogen eller fjellet. Å snakke med Mari hjalp meg å forstå både språket og kulturen bedre. En av de viktigste tingene jeg lærte, at det greit å gjøre feil. Når vi lærer et nytt språk, det normalt å gjøre feil. I begynnelsen var jeg veldig redd for å si noe galt. Jeg var bekymret for at folk skulle le av meg. Men Tom sa alltid, gjør feil. Det betyr at du prøver. Så jeg begynte å snakke mer, selv om jeg ikke alltid visste om jeg brukte riktig grammatikk eller ord. En dag spurte en kunde meg, har du havremelk? Jeg visste ikke hva havremelk betydde, så jeg måtte spørre kollegaen min. Hun forklarte det for meg, og jeg lærte et nytt ord den dagen. Nå, hver gang jeg hører havremelk, husker jeg den dagen. Det sånn man lærer, et ord av gangen. Noe av det vanskeligste for meg var uttalen. Norsk et språk med mange lyder som forskjellige fra mitt morsmål. Læreren lærte oss en teknikk som kalles skyggeteknikken. Det betyr at du hører på en norsk tekst og gjentar det du hører, nesten som et ekko. Jeg begynte å gjøre dette hjemme. Jeg lyttet til radio og TV-programmer, og prøvde å gjenta alt jeg hørte. Først var det vanskelig, og jeg følte at munnen min ikke klarte å lage de riktige lydene. Men etter hvert ble det lettere. Jeg merket at uttalen min ble bedre, og folk forsto meg bedre når jeg snakket. Etter et år med norskkurs og mye øvelse i hverdagen, følte jeg meg mye mer komfortabel med språket. Jeg kunne nå ha samtaler med nordmenn uten å bli nervøs. Jeg kunne bestille mat på restauranter, spørre om veien, og delta i samtaler om vanlige ting, som været eller nyheter. Jeg bestemte meg for å lese mer avanserte bøker. Jeg begynte å lese norske romaner og aviser. Det var vanskelig i begynnelsen, men jeg forstod nok til å følge med. Jeg likte spesielt å lese nyheter, fordi det hjalp meg å lære nye ord som brukes i dagliglivet. Etter mye hardt arbeid følte jeg at jeg virkelig var en del av det norske samfunnet. Jeg fikk en fast jobb på et lager, og jeg kunne snakke norsk på jobben uten problemer. Jeg hadde kollegaer jeg kunne prate med hver dag, og jeg følte meg som en del av teamet. Jeg var også mer trygg på å snakke med folk på butikken, på gata, og i andre sosiale situasjoner. Jeg visste at jeg ikke var perfekt, men det var ikke lenger så viktig. Jeg kunne kommunisere, og det var det viktigste. Å lære norsk har vært en lang reise for meg. Det har tatt tid, men jeg har lært at hvis du øver hver dag og bruker språket, vil du bli bedre. Det viktigste å ikke være redd for å gjøre feil. Feil en del av prosessen. Husk, les bøker, hør på norsk TV, snakk med folk rundt deg,
og se på nyttige ressurser som norsk tolk på YouTube. Der finner du mange videoer som kan hjelpe deg med å forstå språket bedre. Med jevnlig øvelse og de riktige verktøyene, vil du merke stor fremgang.